Gode idrettslige bondeungdom, gode medløpere og medspillere og andre gjester. Idrettslaget i bondeungdomslaget i Oslo er et idrettslag. Og heretter skal jeg helt ukorrekt avstytte det til bull. Og det handler om tevling, kappestri og idrettslige bragder uten like. 580 NM-gull bare i seniorklassene. I mange idretter. 51 kongepokaler, 5 gull, 2 sølv, 4 bronse i OL, 10 gull, 2 sølv og 4 bronse i VM. Så er det sagt og oppregnet. Men på en dag som denne er det også på sin plass å minne om ikke bare hva idretten er, men også hva idretten kan føre med seg. Hva for sosiale bivirkninger idretten har. Og omvendt, de idrettslige bivirkningene av et godt sosialt miljø. Vi vet alle at stafett er stafett. Men stafett er også i høy grad bull. Med vekslinger, samhandling og inkludering. Der ting henger ihop. At bull har vært nybryter på mange felt. At bull var først ute med idrettstilbud for psykisk utviklingshemma, og at klubben har medlemmer for mer enn 30 nasjonaliteter, det er like store prestasjoner som de mange medaljene og rekordene. Gi ungdommen en flaske av brennevin før idretten teger de, sier Per Inge Torkelsen. Jeg vil heller si at gi ungdommen et allsidig idrettstilbud før fotballen teger de. Som dere vet, fyller også Vålerenga 100 år i år. Eller gi barn og unge muligheter til aktiviteter før stillesittinger tar de. Eller enda skumlere aktiviteter. Jeg er meddommer i Oslo tingrett. Og den tristeste saken vi hadde i fjor var da vi måtte dømme en ung somalier til 2,5 års ubetinget fengsel for flere væpnet ran. Jeg satt der på og så på denne tiltalte som heter Farah og hadde et fantastisk løperkropp og et steg som altså gynget når han gikk inn i vitneboksa. Og jeg satt og tenkte, det er trist at ikke et talent som det ble fanget opp av idrettslaget i bondeungdomslaget. For der så jeg at vi kunne hatt vår egen Mo Farah. Min favorittbygdesosiolog heter Ray Pell. Han har formulert en av sine sentrale sentenser slik. Some people are in the city, but not of it. Altså en kan være i byen, men ikke høre byen til. Det har å gjøre med hvor en kommer fra, men mest med hvor en kjenner seg hjemme, eller ikke kjenner seg hjemme. En søker sammen med andre som har det på samme måte, og det var grunnlaget for bygdelagssamskipnadene. Idrettslaget i bondeungdomslaget i Oslo var et lag av og for innflytterungdom. Og slik fikk de tilhørighet ikke bare til laget, men de fikk også en heim i byen. Ja, noen av de kom jo også til å bo på heim for landsungdom i Nordahl Bruns gate. Men bull ble ikke en innelukket og ekskluderende ghettoklubb for de få. Det ble en vei, bull ble en vei inn i flere kulturer. Sali Einar Førde sette norsk juniorrekord på 1500 meter i 1963 med 3,50,3. Og så kunne en ha trodd at nynorskingen Einar Førde fra Høyanger og Eidsvoll landsgymnas hadde passet som hånd i hanske, eller skal vi si som fot i piggsko inn i bull, da han begynte å studere i hovedstaden. Men han gikk til Tjalve med Audun Boysen og landslagstreneren Arne Nytrø som en slags mentorer. Tor Obrestad
siterer i sin Førde-biografi, han siterer Svein Lilleberg, som sier «Einars storkjeft passer ikke inn i Bull». Nei, kanskje ikke. Men Einar selv hadde en annen forklaring på klubbvalget. Han sa at han ikke ville menge seg med alle studentene i OSI, eller med alle innflytterne i Bull. For han møtte mer enn nok av den slags folk ellers. Både studenter og innflyttere og bygdefolk. Det er mulig at Einar hadde litt rett da, men det er feil nå. Der andre idrettsklubber i Oslo hører til en avgrenset bydel eller sted i byen, så hører Bull hele byen til. Som noen av oss har lest i Henrik Langelands bok «Verdensmesterne», så er det slik at i Holmenkollåsen får de hemingluer og livsvarig medlemskap i klubben i dåpsgave. Slik er det ikke i Bull. Der må en aktivt søke seg til klubben og velge det som sin klubb. Og denne omskifteligheten eller bevegeligheten er jo et paradoks for et idrettslag i et bondeungdomslag. For bonde betyr, som kjent, fastboende eller bufast. Og høyre til en stad. Mens Bull ikke er steds- og bydelsbunde. Og derfor er jo heller ikke Bull så foreldredrevet som idrettslag flest. Mer drevet av iherdige lagslemmer. Nå er jo Bull på ingen måte fotløs, snarere tvert imot. Det er mange raske føtter her. Men Bull har på en måte vært rotløs i byen, ikke hatt sitt avgrenset territorium med eget klubblokale. Riktig nok er det administrative og for så vidt det ideologiske rotfestet, det er jo like her i kvartalet i nabolaget. Det er ikke for ingenting at det norske teatret er like gammelt og like ungt som Bull. Året 1913, året da kvinner fikk allmenn stemmerett, året da Bull ble skipet med to kvinner i det første styret. Og altså bufast i Bøndenes hus, som også er fra 1913, med bondeheimen, kaffestova og husfliden. Men den aktive idretten i Bull har vært på flyttefot. Har alltid vært på flyttefot, fra idrettsgrein til idrettsgrein, fra gymsal til gymsal, fra løype til løype, fra bane til bane. Til laget, eller friidretten i laget, har etter sitt omflakkende tilvære har fått en slags heim på nye Bislett. Bislett som jo er en slags under i seg selv. Men det må du, Hansen, og alle andre love meg at dere aldri sier så Jan-Erik Vold hører det, for da blir det ikke noe med godhjertet her. Men et kommunalt under er det. Et ekte bystadion som ikke er innrammet av kontor og butikker og parkeringsplasser. En bane for verdensrekorder, men med tilgang for alle hele tiden. Ja, bortsett fra mellom 5 og 7 på ettermiddagen, for da har den organiserte idretten sin besøkelsestid. Bull-idrettene har vært på flyttefot, akkurat som de aktive. De har søkt til Bull fra hele landet og etter hvert fra hele byen. Og det er kanskje derfor Bull er så tilpasningsdyktig. Har måttet være tilpasningsdyktig. Altid i bevegelse og i balanse mellom mosjon og prestasjon, mellom bredde og topp, og mellom bredde og topp, mellom tradisjon og fornyelse, og mellom det velkjente og det nye. Og derfor altså et slags evig pågående integreringsprosjekt i seg selv. Historisk mellom by og land, mellom barn og ungdom fra ulike bydeler, og fra ulike etniske bakgrunner, en kunne kanskje legge til, også fra ulike atletiske bakgrunner. For meg
dreide seg mest om friidrett. Og det er gjennom friidretten jeg har sett Bull, kjent Bull. Men Bull er jo også en klubb, og har vært en klubb for skiløpere fra hele landet. Det er jo ikke for ingenting at Nydalen er jo som kjent den dal i Norge med flest langrennsløpere, flere av de innflytta. Men også skiløpere fra dalstrøka like utenfor hovedstaden. Johan Grøttumsbråten var den første og største, og det var ikke fritt for at det førte til mye turbulens og mye bitterhet da Grøttumsbråten gikk fra å være tømmerhogger i Sørkedalen til å bli butikkekspeditør hos Gunerius, og fra Sørkedalen IF til Bull. Det var mumling om at han var kjøpt og betalt og hadde blitt proff, og han ble faktisk nekta å hoppe i bakkene, alle bakker i Sørkedalen. Og det gikk et par generasjoner før det kom til forsoning. Og den var det Odd Mortensen som fikk i stand med et håndslag mellom leieren i Bull og leieren i Sørkedalen IF. Og Odd Willy Mortensen, for å være helt korrekt, han gikk jo selv fra Nittedal til Bull. Og det overrasker vel ingen at det var fordi Nittedal ikke lenger kunne mønstre et godt nok stafettlag. Men det hadde Bull. 9 gull på stafett i NM, dobbeltseier i 1976, og stafett-Martin var med på 7 av disse 9. Og den siste i rekka av skiløpere i Bull, fra dalstrøka utenfor Oslo, er jo Heidi Weng fra Ytre Enebakk. På sjølveste rådhuset, på fødselsdagen til Bull, sjølve fødselsdagen, så garanterte nærmest skipresident Erik Røste at Heidi Weng kommer til å bli fra Bull, kommer til å bli den første norske vinner av Tour de Ski. Han har sagt det, det er hundrevis av vitner her på det. Jeg kan ikke yte rettferdighet til alle heidalslagsmenn og kvinner gjennom 100 år. Men jeg må få lov til å nevne noen bautasteiner i Bull, som jeg selv har møtt gjennom 40 år, som journalist, som tilskuer, både tilskuer til Bull og tilskuer på Bislett, og som deltaker på Bislett og et snes gange i sentrumsløpet, som jo er et gateløp på norsk folkemålsgrunn med koreanske Hyundai som sponsor. Men altså, noen markante navn. Selvsagt den mangfoldige Arne Haukvik fra Juksebø. Elskjel, idemaker og masekopp. Selve bondepartiet i byen. Med stråhatt på amerikanerstevna i mange gyldne mil. Og med jordbærparti som vaks ut av hans egen hage og inn i rådhuset. Men alt dette hadde jo aldri kommet i mål uten Ivar Egeberg som bakmann i kulissene, vil jeg tro. Og slett ikke uten altmuligmannen Olav Åboen, som fikk mange luftige ideer ned på bakken slik at de kunne gjennomføres. Jeg har aldri sett Olav Åboen, men hørte om han mye. Han svevde liksom på en måte. Ja, Tore, jeg helser på han etterpå, hvis du presenterer meg. Men Olav Åboen har liksom svevd over og bak det hele og fått alt til å henge ihop. En slags Bulls heilage ande. Som jo heller ingen har sett, men som vi vet skal stå bak det meste. Målfrid Kuvås var putt og panne i det meste. Og jeg så faktisk et av de aller første forsøkene henne på å dra i gang kvinnefotball på Frigg-feltet. Det gjorde jeg fordi samboeren min den gang var med der. Hun var med respekt og melde i kløne med ball. Men hun hadde vært med faren på alle AaFK sine heimekamper på Aksla og Kråmyra. Og så var hun i tillegg nyfeminist. Og den kombinasjonen var uslåelig. Hun skulle og måtte spille fotball.
Hun hadde driven. Siden gikk det jo mye bedre med kvinnefotballen i Bull. 5 NM og flest spillere på det første landslaget. Og med, som vi har hørt, kveldens festleder Bente Skogvang, Atlanta 1966, dommer i den første kvinnefotballfinalen i OL noen gang. Unni Helland. Jeg har knapt vært på Bislett og sprunget, utendørs eller innendørs, sommer eller vinter, uten at Unni Helland har vært der, midt i flokken av barn og unge. Og som er Thor like bak. Unni kunne være ganske irritert når vi veteranene i tulleidrettslaget Brosteinskameratene ikke rakk å komme i mål på 10 000 meter før klokka 16:30. Og så skulle vi kvile før vi kreket oss gjennom 100 og 200 meter i det vi kalte Emil Satopek og Vilma Rudolfs minneløp. Som vi altså har gjennomført 33 ganger og springer alle olympiske flatdistanser i løpet av 3 dager. Men det har gått seg til, Unni. Og det var, jeg må si for oss minneløpere, så var det stor stas da Thor stilte opp som starter på 800 meter og måldommer på 1500 meter. Det gikk ikke så fort at det var nødvendig med fotofinish. Jeg har egentlig bare ei høne å plukke med Unni. En gang jeg var på Bislett og skulle prøve å få opp sprintsteget og farten, så ba hun meg studere et par av jentene henne. Se på kneløftet og armbruken, og så gå og gjøre like ens. Og komme opp på tå. Jeg gjorde det, og det gikk bare 30 meter før det hogg til i hemstringen. Der røk det minneløpet. Så jeg tror dette er et godt råd, Unni. Det gjelder å stå på og holde ut, men også å avpasse farten etter alderen. Uten bakmenn og kvinner som disse, og uten masse dugnad, hadde Bull aldri vært Bull. Men det er jo de aktive som synes best og blir hedret mest. Så noen få løpende friidrettsnavn fra min tid som tilskuer. Thor Helland. Når han lar hovet nesten under armen og setter inn spurten ved utgangen av siste sving, det er et syn som, for, om ikke for guder, så i hvert fall for gjerdige friidrettstilskuere. Og så slo han svenskene i landskamp på Bislett. Ofte sammen med Arne Hammarsland fra Gular, som vi vel kan kalle Bull sin søsterklubb i Bergen. For også den er på norsk folkemålsgrunn. Og det er det grunn til å nevne nå i språkåret. Litt spesielt så må jeg si at titt minnes deg også hekkeløperen Ivar Lødemel, fordi han er fra Ivar Aasens gamle heimegard. Ingrid Kristiansen, med hvite handsker, som stod og gjespet på startstreken og så sette verdensrekord. Men det var den gang. Nå ligger langdistanseløpinga på sotteseng. Og så han som en helst ikke snakker så mye om lenger. Han som i si tid dukket opp helt fra det ukjente på kontoret til Målfrid Kuvås og sa «I won't run for your team». Jeg er enda fjetret av steget til Khalid Ska på den lange etappen i Holmenkollstafetten, når han hadde kommet ned fra heller mystiske treningsopphold i Atlasfjellet. Fernando Ramírez, som nå er vicesportsminister i Costa Rica. Og nå, på tida, er Sinne og Jace. Og så den revna buksa til Katrine Larsåsen, som jeg har sagt. Det er en lang sosial og kulturell veg. Mange år og mange kilometer mellom Johan Grøttumsbråten og Sinne og Paraebo. Men det er nettopp det strekket som er Bull. Tidene har skiftet. Idrettsgreinene har skiftet. Aktivitetsnivået har variert. Få er skuet ut, men stadig flere har kommet til og blitt med. By og land, hand i hand. Til byen, i byen
og av byen. Det er nettopp det som er Bull. Bull er et vakkert kapittel i den store norske fortellingen om inkludering av stadig nye grupper i det brede nasjonale fellesskapet. Og i det urbane mangfoldet. Bondeungdom, innflyttere, kvinner, utviklingshemmede, innvandrere. Det er den vegen Bull har brøytet og holdt åpen i 100 år. Så hold fram som de stemmer de neste 100 årene. Ta vare på omdømmet. Det er ikke noe en kan kjøpe seg. En må gjøre seg fortjent til det, og stadig gjøre seg fortjent til det på nytt og på nytt. Lykke til, og skål for Bull!